God kveld, Samuel. Det er veldig fantastisk å være her i kveld, som vet ikke om, og stått litt og godt. Jeg skal ikke ha nøyaktig kåre for å vekse nå. Det fikk å smakke oss ned etter, å sitte i brusen og ned sannsjen. Eisen er fantastisk at være drien etter i tøyene og å få en smakk av visionen og visioneren som tørte å fære under at vekse og møvelegene at Guds folk fær omstøver at kunne breie vengjener og at kunne bjøve folket inn og i et sted for at de kunne føle seg hjemme. Og dette er et godt sted. Man har en signa sankumna og Ebenezer. Man har signa kvann einstegan tikkara som hever Ebenezer som tikkara andali heim. Man Ebenezer veksa og i talen. Man sankumna veksa og i dypt grunda av Guds år. Man Ebenezer være forløyte sånne morgen til at hava eit møte må de veksa til flere og folk strømmer inn. Med sundagsskolen og ungdomsarbeidet blomstra. Og ikke minst kåre. Det er syndja evangeliet. Det er syndja andalige sannleikar. Det er ångade steg at han fyrir og i Guds hjärsta. Tala i år. At syndja året og at tala året i Guds hjärsta det samme. Og måtte tog kåre her og alltid i kåren vita at det er å tro på som synsja glede bådskapen ut i dette land. Jeg er begynner kvalt om at jeg var stått av helsen. At det er den tøyen og noen hver negg for okkara lyda atter. Vi standa av gottene inn i et nytt år. Og det som vi ofte gjør er at hitja atter og at det er ferna og vi meta om. Vi meta om hvordan det er og er vi affæra hvordan det er gjekkst. Om vi finner det på sjur som vi yngstå. Og som vi hitja i fjøltene her i kveld så tykker jeg at om vi får spyrja, så hadde kjenslene vært øyelig imenskere og i de sværen som vi hadde givet. Så jeg knytte at utinna, eller ikke at utinna, eller at ikke at noa, eller at noa, er øyelig skjønneligere ta vi vidt bedre til fram. Og fjør var en kanning, eller kanskje ikke en kanning, mer en liten rønt gjørt, og i en parsk, og i en stor bøye. Her nekk folk gjengu i kjøkkenen. Avveis til en metro, så her kommer nekk folk at fram. Og det var noen unge folk som var nærmere av universitetet, som hadde tidligere en talve utvisser. En av de gamle talvene hver du har i krit. Og det hadde tidligere imenska liter av kriten, og hadde lagt det her beint, og så hadde skriva som en iveskrift av talvene, det som til enkre. Senast år. Dette var med jól og nødtjar. Akkurat den tøyen der folk hugsa hese spurningene. Og det gikk ikke lunsje, og folk begynte å flokkast hese talvene, og var forviden at vi hver skriva i kvæt. Og at han var en stått løte var hendan talvan takla til av imskon setningen som var skriva i av talvene. Setningene drie nægre på sjur her vi jo av så leis. Hva engre du senast av året?
er det ikke helt samband. Er at det ikke sier fra. Er at det ikke vært til stier. Er at det ikke brukte mer tid i familien. Er at det ikke tørde jeg trakke ut mine comfort zone. Er det ikke sier jeg elsker det. Er det ikke fikk sånn jeg borsur som atla. Er det ikke vær bedre viner og nekvatsett. Og så som folk stod og hugte at disse talvene, så var det ikke noe som gikk og vujere, men det som disse unge universitetsnæmgene så gjør det, var det at de hugte at talvene, på folk stekka, så viska de iveskriftene, borster, hver engra du, og skriva i stegen, nødje møvelegger. Så gå og tar hesen folkene som hadde skriva, de samme folkene, en klut i håndene, og så hadde vi deg fær nå og viskat her ut som du vil skriva, og skriva en nødjansetning tar møvelegger som stod for framman og nødjar. Flest av teimen som fikk under kluten i håndene kom ångande til å skriva hva det var som de yngste for det nødjar, til at de var så rørt av kjenslene å slippe bare å viska det gamle, det pøynefulle borster. Er det ikke for deilig? Og i kveld da kunne jeg en klut fram og viska til borster som vi ikke nådde. Ikke være kjedd om brosnar dreimer, eller om det som tid hadde sett fyrir det for å hende og til øve til hende. Denne kjenslan av at ta i fotlen, ta i det ikke rikker, ta i jeg vanta sånn jeg meir, eller andre hadde vanta sånn jeg meir er mer. Og man sitter ved kjenslan av at jeg tappte. Det rikker ikke. Det var en maver som hei til kjenslene øyne sterska, og i sin hjärsta, og i sin budje. Det var en maver som hei et fantastisk potensial. En maver som hei vært tryggver. En maver som hei leit. En maver som hei bor Guds år fram, som hei vært aktiver. Men som nå stod vi et via-måd og måtte se av seg sjølvan at jeg fattel. Det rikker jeg ikke. Jeg får hjertet til det gamle som er vana ved å gjøre, og jeg må gløyma til røntene som er heie, at gjøre noe størst i løven. Ta med avren. Banna jeg sier for han var spurter og på at han kjente ikke Jesus. Da jeg onker sier vi han, var du ikke en av heimen som fylltes vi Jesus og Nazaret? Og i løtene at her var noen få timer og åren steg og hukten i egen av Jesus sagt, så om alle hiner er noe av det, så skal jeg ikke. Og Jesus, men det er annars vel som Jesus sier bare, Peter, jeg bier for det her. Og nå stender Peter her. Jesus er risen opp fra henne deg. Han har ikke hittet han en personlig. De vet hvordan det er, gjør det ikke. Da vi da skuffer omkran, da vi da sørst omkran, så er vi da nervøs til å sitte det etter.
Så jeg vet det er bensje for hvordan reaksjonen verer, eller reaksjonen motvis mer verer. Vi vantar kanskje at vi har trusht nye i stedet for å være litt opp. Det halda vi det var fortjent. Vi halda at vi det var fortjent at vi er utgjørst i stedet for å være bjøva inn. Og alle hese kjenslene Jack Peter vi. Han hugg til atter. Han ergra i seg. At det ikke er Johannes sier vi an tunnelig morgen tar i baten om Peter, at det er Herren. Det er suttjende mannen inne ved strandene. Og Peter, som er så blant av kjenslene om å være spenter og å være benchen. Benchen, til at en benchen for å være truster ut, og unga mulighet å få, men spenter eisene at vita om Jesus er nøye mot meg. Så han løper av blaman. Han fikk faktisk lete ikke utklæge og løper av blaman. Sier det nær ganger så forvirrer han meg. Og som der sier det her og etter morgenmæt, så sier Jesus ikke et ord om tar feilen der som han gjør det. Etter at det er fattle som fylte som legg ved hans egna hjärsta. Petrus. Da en løt av gingen så færet her bare en tur fram vid strandene. Og Peter hugsa sikkert nu er løtan hver jeg ordentlig fage av graffhyllene fra Jesus. Og Jesus stekker av at han tar av gingen sin dør og han hikker inn i egen av Peter. Og trutjafer sier Jesus vi han. Elskar du meg? Elskar du meg? Og elskar du meg? Peter var begynnere å bli eimjuger, og han sier, jeg har det kæren. Til at jeg ikke inn i min egna hjärsta, så kan jeg ikke liva opp til den standarden som gjelder at du kunne liva opp til. Men jeg har det kæren. Og Jesus sier, følg om mine. Det er jeg å si mine. Det er det underfotla vi evangelien. Det er det underfotla vi er fylkjast ved Jesus. Lykka mykje hvordan året tjatt her hever vært. Lykka mykje hver hente i tøynen løyve. Lykka mykje om det er brostne dreymar eller ikkje. Skjold skuffelse eller ikkje. Så avvarskar det ikkje Jesus er hjärsta og i måte det her. Han nevner ikke gong til det feil. Til han er større ahua ut under hjärsta enn ut under feilen. Og Jesus er største innskje, nødgjørs innskje, vidt her er at han forfæder ut under hjärsta og i munnen hjärsta. Og så spyr han okkon spurning under kveld er færre inn og i nødgjør åre vi. Ikke har du store visjoner, eller elskar du samkommene, eller elskar du familiene, eller elskar du ditt arbeid, eller har du nødgjør atlaner i mist som du atlar i løven. Alt det er en parstue av livet, men det er ikke det som ligger fremst og Jesus er langslig etter det heter nødgjør. Altså langslig etter det er å spyrja til spurningen og med spurningen, elskar du meg? Så i stedet for jeg ferdig inn i et åre vi at du møvler nødgjørsliften, måtte vi ferdig inn i et åre vi har som fri eie. Jeg innskjer
at elska Jesus mer og i år. Jeg ønsker at Jesus skal eie med mer og i år. Så er det Jesus, om du har givet et liv til han, eier langt ut henne sal. Han evig frelst. Men han mer interessert i eier et ut hjärsta. Vil du gjøre mer til et hjärsta og i min hånd, og jeg skal ta mer av tog. Og Peter hendte dagen, utan å snakke om hans forståelse, var endurrester. Så Jesus har sagt ved han, før langt må inntekte jeg sier med dem, så sier han eisen ved han på en natten da, fylg mer. Fylg mer. Så hva betyr det at jeg elsker Jesus? Hva betyr det at jeg fylgjes ved honom, og at jeg elsker han? Hvordan ser det ut praktisk? Det ser veldig imest ut for nekve av oss, men det sikkert at en fellesnevner som vi ødelig har, hva det betyr da Jesus spyr oss spørsmålen, elsker du meg? Det at elsker det som Jesus elsker. Det et prekk for at du elsker Jesus, det at du elsker det som han elsker. Hva elsker han? Mennesker. Hva mennesker? Ødel. Hva leiter han etter? Time som fortapt. Måtte dette være et år hver samkommen som vi som her i kveld omboa og kommer fra. Måtte dette være et år hver der veksa omgående som nekv av som tar og gjørst. Vi spilder noe som tryggvande mennesker. Til at jeg elsker det som Jesus elsker. Og til mennesker. Jeg har fremgjort at arbeide vi Billy Graham missionsfellesskapen, som en av de missionsfellesskapen som har vært til i mange år. For tøyene arbeidet, jeg får alltid fra en by og et land til et annet, ta i stormøten i Lio og flyte fra land til land. Det 14 dier bostor, 14 dier heima, akkurat som sjåmenn. Og just nu jeg i Estland og arbeider ut fra Tallinn i Estland. Her har jeg en gång vin som jeg arbeider som vi som heter Erki Tam. Fire menn som jeg kjenner som har vært slukt i hjärsta som har vært givet Jesus. En dag sitter vi inne i en kontor og for jeg kunne begynne å arbeide i byen så må vi fære inn og vi skulle etablere en organisasjon i byen for vi kunne arbeide. Og vi sitter så som kontoren og vi skulle utfylle noen papir. Vi sitter i byrummen og med vi bya kommer en maver ut av en ørenkontor. Og jeg synes at Erki reiser seg opp og han fer iver til han. Og tar prata og i 2 minutter så vi røpter inn av kontoret og han var så færre. At han altså spør hva maveren var som helst på. Han sier at det var en skolafelle som vi gikk klasse sammen da vi var smådrønns. Jeg har ikke sett han så igjen. Og da jeg sa han i det, så leip jeg opp sånn at jeg helse på han og får iver til han. Og spurte han, hva gjørs du her? Og hans maveren sverre er her til at vidla fire at tega meg av arvenen. Han spør, hva mener vi? Arvenen. Han sier, jo, jeg er jo i 4 stadion av krabba, mener og jeg har stått at høy etter livet. Konan er ferdig fra meg, og jeg mist samband med mine bøten, men jeg må tega meg av arvenen. Arne Dodge. Og så var vi drøpte inn, og Erki ferdig telefonen fra honom. Månadagen ringer Erki til henne mannen, og sier, kunne vi avtale oss å hitta, så gjerne suttje det, Arne Deien teker det. Der hittast en mye der av en organisasjon midt inne i Tallen. Og Erki lotas ut liv, og han lotas Jesus, vi som mannen,
Og vi bor med at jeg sitter her og vet han har målt og gjør hese maveren sitt liv til Jesus Kristus. Så du erki en maver som elskar Jesus. Og ta du en maver eller en kvinna som elskar Jesus, så hygg du at mennesken vi øren egen enn til vanliga gjørst. Vi Jesus er egen. Erki hever en mannfolka læresveina håp som han kallar for K13, 4 Korinthbrev 13. Her menn fra ødelmøvligen bakgrunden, livsomstøven kommer sammen, at vera og liva livet som det er, og at steg hva der tåra og sleppa å spyrja livsomspurningar. Og hesemæveren, som hever bærsnakker få etter, viker etter et liva. Jeg slapper vi inn i handabølgen, inn i fellesskap. Livet er nå ikke om at det erkrer seg om det som er mist og det som er færre. Men det er å glede seg om det som kommer og det som vi har just nå. Og tog det mine sørste år i kveld til tikkere og til min sjølvan. Og Jesus er elskar du meg. Og så hvis jeg dere fire sier Jesus, jeg vil elska det. Så jeg er atter og atter ivraskar er at hun er nøye i min liv. Og jeg vil elska det som du elskar. Trykk for meg. Et tøyt liv. For å gjøre en mån i hese landen som vi ikke har sett. Vi flere atter det. Det er min bøn for meg selv, og det er den avbjørningen som vi trakk inn under kjære. Jeg vil gjøre åkken øtlen og i kveld. Her er signe dere. En av en har en signe sankum av Ebenezer. Og må hans er nøye, må hans er styrke, må hans er myndeleitje, kvila, iver og ui hesen huset, og øtlen teimen som ganger her. Her er en sikning. Takk for det.